hjalp henne å flykte og fikk henne trygt over grensen til Uganda. Da soldatene kom til byen vår, mistet jeg mamma og bestefar. Jeg satt hjemme i 3 dager. Men læreren min fant meg og brakte meg trygt over grensen. Den første tiden klarte jeg ikke å tenke på noe annet enn mamma. Men det går bedre med meg nå. Nå har jeg begynt på skolen, og jeg liker det veldig godt. Når jeg blir stor, håper jeg at jeg kan få mer utdanning. Jeg kunne tenke meg å bli lærer og jobbe på skolen og undervise barna. Adra vet at alle barn trenger og har rett til god utdanning, til og med der det er mest utfordrende.